Bli med meg ut i kjøleskapene mine. I år har jeg nemlig gjort sånn som ringrevene innenfor selvforsyning, og så har jeg prøvd meg på å lagre pastinakk og gulrot på den måten her. Først i en grop i drivhuset, dekket til med litt mose og ull. Jorda her har frosnet litt til, men ikke mer enn at jeg får gravd fram pastinakkene med et lite redskap. Her var jeg nesten sikker på at musene kom til å forsyne seg grovt, men så langt så er det ingen mus å se. Bank i bordet. Neste kjøleskap er i en pallekarm, så i lende under snøen. Lastskapen vant nesten over meg, men så fant jeg ut at litt måking, det har jeg søren meg bare godt av. Og her har vi jaggu også et innslag av jetbæsjen. Igjen har jeg prøvd å grave ned en kasse til frostfri dybde, og her kan dere jo se at jorda faktisk fortsatt er løs og fin, selv etter flere dager med over 20 minusgrader. Se her, vet du, ligger gulrøttene som perler på en snor, i tillegg til enda et lag med pastinakk i bånd. Dette er faktisk det siste av gulrøtter for i år, så her skal det virkelig dyrkes på til neste år, nå som jeg vet at denne metoden funker her hos meg. Så er det på igjen med lokk, og så skuffer jeg tilbake snø på toppen som kan fortsette å isolere. Og vips, så var kjøleskapet inndørs fylt opp igjen av egendyrkede grønnsaker.